Mot havets stride ausenvær står øya gold og øde. Her finnes ikke håp på skjær, og jord gir ikke grøde. Men mellom stein slo slekten rot, der ingen dverrbjørk sto imot. Hvor stort og tappert menneske er, som reiser seg mot døde. We have traffic is going here inbound from Kirkenes, 1,000 feet, VFR, and wind from... I 1989 feiret Vardø by 200 år. Et jubileum hvor også et av byens barn, Randi Rønning Balsvik, bidro med sin gave til Vardø. Et tobinds historisk verk med titel Grensepost og fiskevær. Vardø, en levende by med rike kontraster. Vardø,
ett samfund med stor kulturaktivitet, som bland annat sång och musik. I denna amatörfilmen önskar vi också visa natur och människor här norr, med speciell vekt på jubileumsåret 1989. Men först noen bilder av vår kära by, för vi kommer fram till nyttårsaften och öppningen av jubileumsåret som fanns sted på hotellet. Snö i gränstrakten, för övrigt skyet, Finnmarksvidan. Skiftende bris, spredt snö, søndag sørlig bris, til dels frisk tid, og tiltykning til snø fra sør. Kyst- og fjordstrøkene i Øst-Finnmark, økning til sørlig stiv kuling 15, delvis skyet oppholdsvær, lokal frostrøk i fjordene. Søndag tilskyende fra sør, kan hende litt snø mot kvelden. Spitsbergen Svalbard, skiftende bris, til dels frisk bris 10. Litt snø av og til.
kanskje kalle meg en liten vardværinger. Jeg vil i hvert fall ønske dere alle sammen et riktig godt nytt år. Og grunnen til at jeg står her, det ikke for å ønske dere et godt nytt år, men et godt jubileumsår. Vi nå på vei inn i et år som gjør at Vardø by feirer 200 års jubileum. Og på denne dagen her så har vi tenkt oss å markere dette med et med en gave til Vardø kommune. Vi har fått ordføreren ned hit, og vi vil overrekke et lite kunstverk som vi har fått laget. Dette vil også etter hvert bli tilgjengelig for publikum, men første omgang så vil Vardø kommune få dette kunstverket, og det skal da henge på rådhuset, håper vi. Og hvis ordfører Tor Kofod vil komme frem. Vi vil med dette her, dette lille kunstverket, overrekke ordfører Tor Kofod, Vardø kommune. Dette her, og vi går inn i 1989 og håper at Vardø kommune kan jobbe videre. Vi har jobbet godt fram imot dette her, og vi håper at de kan jobbe like godt videre utover år 2000. Lykke til! Takk skal du ha. At en ordfører han må kunne forandre maske alt ettersom han er mottaker av gaver og nå han skal opptre spesielt for kommunen. I den første delen så var jeg invitert som gjest hit for å motta en gave til Vardø by, og den takker jeg hjerteligst for. I min neste rolle så skal jeg være ordfører hvor jeg skal presentere byen, og da skal jeg foreta en veldig enkel forandring. Jeg skal foreta den må henge på med byens ordførerkjede. Og gratulerer samtlige som er her i kveld med et godt nyttår og et godt jubileumsår. Vi er samlet til kjent og fest her i kveld, og slik skal det være på en nyttårsaften. Men resten av året vil også bringe med seg noe alvor. Og det betyr at vi alle som en i hele kommunen må ta i et tak for at det skal bli et festlig jubileumsår for alle. Med dette så vil jeg erklære jubileumsåret for åpnet, og ønske alle et lykke med dagen. På rådhuset står det skrevet på latin, sedant tenebrae soli.
oversatt, mørke viker for solen. Etter mørketida ser vi sola igjen omkring 20. januar. Vardus festning markerer dette med to skudd. Ellers i året hører vi skudd fra festninga når de kongelige feirer sin dag. Det håp folk i Vardø har på etterjulsvinteren er rettet mot et rikt vårtorskefiske på Finnmarkskysten. Da lever fiskeværet på sitt høyeste, og mange barn er på kaia og skjærer fisketunger. Naturen med et rikt dyre- og fugleliv, og folk i ror og egna buer. Vi kommer fram til mai måned og luftforsvarets markering av høytidsdagene. Og vi selv her på øya har også minner knyttet til disse høytidsdagene. Avdeling fremad! Marsj! Byen har en ærbødige verd å legge ned
den är krans. Och vi vill ska ha den där. Det går på helt minne med ärefrykt. Här drar vi en vårdag ut på Renøya för att sanke måsegg. Speciellt barna synes detta är spännande. Och thank you.
Og i år tok byen på seg sin vakreste drakt for jubileumsfeiringen. For å hilse velkommen til alle gjester, både fra inn- og utland. Og vår hovedgjest, hennes kongelige høyhet, kronprinsesse Sonja. Bakken fra Vardø. Og lagleder for Kjære vardøværinger, kjære gjester og kjære tilreisende. Det er jubileumsdag i dag. For 200 år siden fikk Vardø bystatus. Den 17. juli 1989, og det samme fikk Hammerfest. Vardø og Hammerfest er dermed Nord-Norges eldste byer. Grensepost og fiskevær har vi kalt vår byhistorie. Det er ikke uten grunn. Som grensepost har Vardø med sin beliggenhet lengst øst i vårt land hatt avgjørende betydning for Finnmark og for vårt land gjennom Vardøs festning. Vardøs festning kan også jubilere i år. Med 250 år.
Men festninga har allerede på begynnelsen av 1300-tallet vært til stede her på Vardøya. Den betydning det er lagt i festningas tilstedeværelse i vår grensepost her i Vardø, vises i at Finnmark fylkesvåpen har hatt tårnet fra festninga som sitt symbol. I dag har vi uniformert militært personell til stede, og på ulike måter har de hilst grenseposten her i øst. Det å sikre og ivareta vår suverenitet i dette grenseområdet har og vil være en viktig del av Vardøs rolle også inn i fremtiden. Fiskeriene er en hovednæring for Vardø, og det vil alltid komme til å være det. Det er gjennom sin nære beliggenhet til de rike fiskefeltene byene har hentet sitt hovednæringsgrunnlag. Og dette har gjennom alle år preget livet og utviklingen av og i Vardø. Da Vardø fikk bystatus, lå det nok bestemte vurderinger bak denne beslutningen. Det var handelsmonopolene som i tidligere tider styrte og drev handelen på de fleste områdene, og spesielt innenfor fiskeriet. Med bystatusen i 1789 kom frigjøringen fra handelsmonopolene, og det var en viktig historisk begivenhet, det å få selvbestemmelsesrett over den handel som skulle skje fra denne utposten. Vardø har hatt store prøvelser opp gjennom tida. Også i dag opplever vi slike prøvelser. Fiskeriene har vært inne i en vanskelig periode, og vi er fortsatt inne i en slik vanskelig periode. Men fisken, som vi bygger vårt hovednæringsgrunnlag på, det er en fornybar ressurs. Riktig forvaltning av disse ressursene vil vi om få år igjen kunne høste og sikre vår tilstedeværelse her i byen til beste for hele landet. Og det er nettopp her, det å kunne takle motgang og vanskelige tider, som har skapt et sterkt folk her nord. Vi klarer i fellesskap å snu utfordringer til positive tiltak, til beste for oss alle som skal leve og bo her. Først og fremst er dagen i dag en dag for hele stedets befolkning. Det skal være en gledens dag og en markeringens dag. Og vi skal glede oss over at vi kan feire denne i fred og fordragelighet med hverandre og med våre naboer. Vardøværinga, vi har fremtida foran oss. Her og nå så vil jeg takke dere alle for en fremragende innsats for byen og kommunen vår. Gratulerer med Vardø, og gratulerer med jubileet for Vardø inn i fremtiden. Takk. Vi flyttet ut fra kaféene og på gata som ble avstengt. Tusentals av gjester.
de fleste byens barn, på gjengrodde stier, slik dikteren Knut Hamsun så fortreffelig har sagt det. Kongelige høyhet, kronprinsesse Sonja, kommer til Vardø. Til avdukningen av fiskermonumentet, formet av kunstneren Svein Magnus Håvarstein. Du får inte lite grann som det sitter högt efter. Torsdagen. Och välkommen hit till avdukningen av fiskermonumentet upp av hav. Min uppgave är att lose dere igenom den nästa timen. I begynnelsen var havet.
senere kom landformasjonene. I begynnelsen var fangstmannen fiskere. Senere kom jordbrukeren. I begynnelsen var havet.
To kofotere som til daglig springer mot føreklubba vil bistå kronprinsessa med fløyetbilen. Den tjuvstart, så vær forsiktig. Ellers, ha en god kakefest, alle sammen, og lykke til med den videre jubileumsfeiringen. Solskinn ble det kakefest. Thank you.
Danset med kjente og kjære fra fjerne og nære steder. For you are beautiful, and I have a love for you.
Så gjør vi oss klar for skuespillet om heksene, også et høydepunkt i jubileumsfeiringa. Og vi gir her også en advarsel til seerne dersom det er barn til stede. Det kommer nå sterke bilder, men hvis barna vil sitte ved din side eller på ditt fang, så skulle eventuelt alt gå bra. Og mens aktørene i skuespillet gjorde seg klar på Bardehus festning, kom hennes kongelige høyhet, kronprinsesse Sonja, innom festninga og signerte kongestokken. Vittnesang
vilket härmed kungörs för allmän i Vadsjö amt. Tillbaka till en ny enrättelse, Fagikos i två. Det var ett nydelig värld. Vi har fått vid det så är ju långt innan man kan begynna. Ja, det kommer bli god tid till en liten snaps. Ja, det är gott. För det är ju något mer kallt här uppe än jag ytterligen är vant till. Det är nog skam och skit med den här bränningen. Men det må ju göras i Guds namn. Ja. Nej, det är för ingenting. Kom in! Kom, min herre. Ja. Och så det är pastoren. Ja, men. Tager han något stört? Glad fågeln. Resen har... Du får den väl, Alice. Ja, tack. De får sitta ner. Det är blivit känt av kommandanten att de möjligen tar ett lille glass. Ja, ett lille glass måske. Ett lille glass måske. Ja. Det är ju bara vägen och vissa tider på en sådan dag. Ja, så får vi då hoppa att rättfärdigheten sker fyllest där idag. Ja, skål. Skål. En stund. Skål, min herre. Ellers blir det väl kanske långt emellan nydelse av spirituosa i deras stilling? För att vara ärlig, herr Fogg, så det sker då något. Fast en smule, skulle vi säga,
av det sterke i en svei. Jo, det gjør så. Ja, vel, vel. Ja, når man nu må tilbringe sitt liv så langt mot nord, så er det ikke annet enn alt forstå som riktig. Skål, min herre. Ja. Jeg hadde nær sagt på en lykkelig brenning. Til vognen og før den fram. Skuller, marsj! Se om båten var ut der! Kom igjen! Stopp over! Skal føre oss ut af fangehullet. Du. Hold på. Før heksen ud, Magdalena og hendes datter kam først. Er følgende kvinner anklaget for trolldomsgjerninger
där deras läromästrar haver varit Magdalena Andersdatter och hennes datter Karin. Eli Jörgensdatter, tjänaste jänt hos Magdalena Andersdatter, Maren Olofsdatter och hennes datter Gudrun. Kirsten Paulsdatter och hennes syster Synöve. Dessa är anklaget för följande ogärningar. 1. Försvärgning. 2. Förgöring av folk och fel. 3. Att kunna göra hamnskifte. 4. Att ha ett danset på domen. Samtliga kvinnor nektar för att ha drevet eller gått i lära för trolldom. Deras sak kommer upp för Vardøhusting den 15 september 1643. Hör häxorna till vagnen. Vi ska nå proveras på vall. Kom igen, bara. Kom igen! Kom igen! Se över på pinjen här. Vi kan inte ha en musikisse utan att det är i orden. Ja. Er det nu morsomt at være som kæreste? Med hos dyrehed? Nu. Kan vi nu forsikre, kompral, at alt er i orden? At det kan vælge vores øverste skæd, at alt er i orden? Alt er under. Rotation! Ja, publikum store intresse og nysgjerrighet, gikk kortesjen med heksene gjennom byen. Slik prosessen om hekseri på 1600-tallet fortelles. Og kortesjen kommer fram til kirkebakken hvor dommen faller. Thank you.
smått då får jag. Vannpröven gick alltså ut på att hvis häxene drukna så var de oskyldiga. Men flöt häxene så var de skyldiga. Och då skulle häxene brännas levande på bål. I 1643 ble 5 kvinner brent på bål foran Almuen i Vardø. Eli Jørgensdatter, Maren Olausdatter og hennes datter Gudrun Tronsdatter. Søstrene Kirsten og Synøve Paulsdatter. Erklæringen var trolldomskunster og hekseri, og det baken forliggende var sjalusi. Och efterpå tacket skuespillerne Finn Stafset som hade tillrättelagt spillet om häxeri som också en del av jubileumsfeiringen. Kan ju gå till att vi blir med på det också. Men vi vill ge en liten forskjønnelse. Selv om kona hans har sikkert kommodeskoppet full av de her, så spiller ikke det rolle. Den her, den er fra oss. En minimum fra Vardø. Bra ensemblet. Men livet må gå videre også i Vardø, og nå tar vi oss en tur ut på Renøya, en varm sommerdag for å plukke multebær.
Vardø ligger det 4 mil fra Vardø ligger det fraflyttede fiskeværet Hamningberg. Og hvorfor ikke ta en fottur en fin sommerdag og underveis fornemme den storslåtte natur? Som vi har nevnt. Yeah.
tidligere så har sang og musikk alltid preget kulturlivet i Vardø. La oss også lytte litt grann til en utflyttet vardegutt, Martin Dale, når han synger O sole mi. Vi takker av denne amatørfilmen med en hilsen fra jubileumsfeiringa Vardø by 200 år 1989.
I siste vers i sang til Vardø sier Nordahl Grieg: Hvor dyre kjøpt er dette land, der sommerhavet bygger, med lyset fra soleigul strand og hvite barnelugger. Og sverm av sjøfull blir her nord, til luftens egen blomsterflor. Og nyskapt ligger håpets jord, i midnattssolens under.